Holiday seg fritt igjen. Vøytan ble reist søndag 12. juli 1953 og ble avduket av utenriksminister Halvard Lange. Lokalbefolkningen på Magerøya tok selv initiativ og samlet inn penger for å reise Vøytan. 8. mai markeres også for å hedre alle veteranene i landet vårt som hjalp oss, en merkedag innført av regjeringen. Denne dagen markerer vi for å hedre veteraner og veteranfamilier som deltok under 2. verdenskrig. Men også for dem som tjenestegjør eller har tjenestegjort i FNs fredsbevarende styrka. Det var dessverre mange liv som gikk tapt bare her i Lille Honningsvåg under 2. verdenskrig. Det er viktig at vi tar vare på og ikke glemmer den lokale historien, og ikke minst hedre og sette pris på den innsatsen som blir gjort under 2. verdenskrig. Vi må huske å ta vare på hverandre og hjelpe hverandre. Tusen takk for oss. Kan hende du seiler tilfeldig som gjest. Kan hende du går der i rute. Uansett trenger du et punkt som fast, der du frakter din kjørelast. Det er nok at den står der og brenner, en trofast gammel vann. Har du fyr? Har du løkte langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. Ei lampe som gløder i mørket og loser deg ut og frem, som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Vår Herre, han sa det da jorda var til. La det bli lys, og det ble det. Så satte han sol og mån og stjerne opp sånn at vi kunne se det. Men de som han glemte i skapningens liv, var alle de som er dømt til å fly. Havet i vær og vind, når skodde og mørke satt inn. Har du fyr? Har du løkte langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. Ei lampe som gløde i mørket og loser deg ut og frem, som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Et landemerke for håp og drøm, helskebladet bemanner. Der skarven flyr og der seien svøm, ute på kanten av landet. Et hus i havet som står han av, gjør en seiler så glad, så glad. Rop ut av sjøen skvett, jeg vil bli sett. Har du fyr? Har du løkte langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. Ei lampe som gløder i mørket og loser deg ut og frem, som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem.
Dere som er litt skuffet, så er det ikke Kristina som står her i dag. Det er nok varerordføreren som har trådt til. Han heter da Kjell Walter for dagen, så dere kjenner meg da. Vi feirer egentlig to dager i dag. Det er frigjøringsdagen, og det er veterandagen som ble nevnt her. Og veterandagen er jo en merkedag som ble tatt inn i 2010 av regjeringen. Og for å vise anerkjennelse for innsatsen til de militære veteranene. Og vi skal også hedre dem som deltok i 2. verdenskrig. Det ble dem som var i Tysklands brigad. Og dem som har tjenestegjort under FN i ulike internasjonale operasjoner. 8. mai 1945 var dagen da tyske militære styrker kapitulerte. Siden de 9. april 1940 hadde okkupert landet. 2. verdenskrig gikk mot slutt. Og frem til 7. juni så var det de allierte styrkene som hadde overtok makten i landet. Helt til kong Håkon den 7. formelt ble overrakt styringen den 7. juni. Han var kommet hjem til landet. Og den dagen regnes også som de allierte seiersdag i Europa, hvor Tyskland formelte overgassen. I Nordkapp og Honningsvåg fikk vi se resultatene av den brente jords taktikk. Her i Honningsvåg var det bare kirka som sto igjen. Det er uvirkelig å tenke seg de innsøk som møtte de første som vendte tilbake hit etter krigen. De som bor her i Finnmark, vi har en spesiell historie som er verdt å bevare for fremtiden, som vi skal ha med oss. Og nettopp derfor så bør vi også tenke på dem som den dag i dag må flykte på grunn av krig og elendighet i verden. Selv hadde jeg beste foreldre som levde før og etter krigen, og foreldre som har vokst opp under krigen. Og man fikk høre mange siste historier om flukt, tvangsflykting og hvordan det innvirket på deres liv, både under krigen og etter krigen. Mange ting var vanskelig å prate om, og noe ble nok aldri nevnt. Men man kunne se det på ansiktsuttrykkene til dem at det var noe som var der. Vi skal minnes de falne som ga sine liv for vår frihet. Bauta en her, et minnesmerke over det mot og det innsats som vi utførte av enkeltmennesker, som ga sine liv for at kommende generasjoner som også skulle få leve i frihet i vårt dotterland. De ga alt for Norge. Takk til Honningsvåg skole og elevene i 9. klasse, som i dag har minnet oss alle på vår lokale historie og hva frigjøringsdagen betyr for oss, og for en flott markering av dagen. Tusen takk, gratulerer med frigjøringsdagen og veterandagen til alle.